De utfordringene vi ser, det er å få en øka bemanning i Nordland. Vi føler at vi er med den reformen, så har det blitt tatt mye av ressursene som var ute før. De er gått inn i fellesfunksjoner, og vi driver med mye opplæring, og vi føler vel at vi har litt for lite uniformerte ute i distriktet. Vi ser jo at reformen er nødvendig, og vi ser veldig mye bra i reformen, men vi var tre distrikt hvor det ikke var, som ble slått sammen, som ikke hadde så høy bemanning fra før. Og det har ikke blitt noe bedre når vi slår sammen og vi skulle etablere mange nye funksjoner i politidistriktet. Ordfører i Bodø Ida Maria Pinnerød deler bekymringen til PF Nordland og sier politiet i Bodø burde vært flere og at reformen burde vært finansiert bedre. Det vi ser er jo at politiet og GDE-ene er under et stadig sterkere press, sånn at det utførende politiarbeidet er under et sterkt press. Og det er jo blant annet fordi at reformen ikke finansieres fullt ut i forhold til de oppgavene som pålegges politiet og som politiet naturlig har en del av. Jeg er jo særlig bekymret for det forebyggende arbeidet, arbeidet mot ungdom og for å hindre kriminalitet i fremtiden, og for at man har nok ressurser til det. Så sånn at her i Bodø så har vi jo også noen ekstra oppgaver som følger av at vi er fylkeshovedstad. Vi er veldig glad for at vi har alle disse ekstra oppdragene, men det må også følge ressurser med det til politiet og når politiet skal gjøre det. Og som ordfører så er det mye bekymring at nettopp disse oppgavene går ut over det vanlige politiarbeidet som må gjøres. Men som ordfører her i Bodø, tenker du at dine innbyggere har en tilstrekkelig polititjeneste i dag? Jeg tenker at innbyggerne våre har i hvert fall veldig dyktige politifolk som gjør en innmari god jobb for byen, men som ikke strekker til i alle endene. Og vi skulle gjerne hatt flere. Det tror jeg er viktig for å opprettholde den gode tilliten til politiet også i fremtiden. Men så har jeg lyst til å avslutte med at vi er innmari glad i politifolkene våre. De gjør et vanvittig godt arbeid, og fra kommunens side så har vi et veldig godt samarbeid med politiet. Og det ser vi også er avgjørende når vi skal løse de vanskelige oppdragene fremover.